Bundesliga-leder Geir Haustreis og Robin Råke som ut på arenaen nå. Og det var Geir, Jonny Skåril og Hansi Jøkjell som gikk i alternativsporet. Og nå har Skåril passert Løkjell. Overgående som var litt viktig å komme seg forbi da, for å jage videre i ryggen på dem som ligger i tjenesteg. Geir Haustreis fortsatt i tjeta, hvor han har vært her i store. Så han smetter forbi dem som kommer da fra indre svinger. I kamp om plassene i hvert fall, og Skåril blir klemt som en pannkake i møtten der mellom en stor Volvo og en Mr. Haustreis som ikke vil gi seg. Enten med at Haustreis kom seg opp på en andreplass da, og Skåril i midten der. Oppgaven deres er å jage Robin Råke som liksom start nummer to der fremst da. Av de som hittil her har vesentlig mye poeng, så de kommer å skaffe seg en god plassering gjennom. Og Geir Jonny Skåril som blir stanget bakfra av en år i gang. Hansi Løkjell gir seg ikke an, men gir seg aldri. Helme av gårde med sin dumme Volvo for å komme plass etter plass fram. Robin Råke han gled pent framom Geir Haustreis, som på andre plass nå, mens en tung Volvo på tredje, og så Geir Jonny Skåril på fjerde plass. Hvis det ikke noe helt spesielt skjer nå, så det samme plass inn i mot. Hello.